Det var en gang en liten gutt som gikk og trasket langs en lang landevei. Hunden hans den kom tastende bak ham. Gutten gikk og plystret og sang, for det brukte han å gjøre når han var i godt humør. Gikk og sparket på rask og søppel som lå der i landeveiskanten. Rustne blikkbokser som skramlet inn mellom trestammene med hunden halsen etter. Brukte armbåndsur, hjulkapsler og den slags. Melodien han plystret på, den hadde han laget selv. Hunden hans den spisset ører, satte seg ned på halen sin og begynte å logre forbauset. Så kremtet den litt brydd, og tror du ikke den begynte å plystre med den også? Flink bisk. Søppelhøyene langs veien ble større og større, for gutten og hunden hans nærmet seg en liten landsby som lå der midt inne i skogen. Og ut fra husene langs veien strømmet det andre gutter og jenter også som likte å plystre. Og hvis dere som sitter her nå, hvis at dere lager en liten trutmunn hver, og blåser ut gjennom den, skal vi plystre sammen og høre hvordan det hørtes ut da de toget inn i byen sammen. Nå begynner det. Akkurat det. Det gjelder å holde seg alvorlig, det er så vanskelig å plystre. Det gikk ikke lang tid før alle i landsbyen satt og nynnet på denne melodien. Kassadamer som satt under blinkende neonlys og spilte på gule og røde taster. Ja, til og med den sørgekledde lille elektrikeren som nettopp hadde jordet sin far. Skal vi prøve å prime vi også? Skal vi prøve å nynne denne gangen? Melodien fikk ben å gå på, og gikk til hovedstaden der kongens slott ligger. De første som fikk høre den der, det var kongens gjetergutte som gikk på kongens åkrer og passet på at kongens kyr ikke fikk i seg for mange av kongens plastikkposer. De neste som fikk høre den var kongens tjenestejenter, og kongens kammertjener og kongens øyentjenere. Til slutt så sang gartner og sjåfører og alle sammen. Ja, dere som sitter her og forresten. Nå begynner det. Vinduet i det øverste tårnet der kongen satt med sitt råd, sildret sangen. Kongen løftet det ene øyenbrynet, og kongens stattholder, som var midt i en interessant utredning hvordan man skulle kunne øke salget av engangs askebeger, stoppet midt i en setning. Kongen løftet det andre øyenbrynet, og hele kongens råd begynte å synge med i koret utenfra, som ble sterkere og sterkere. Kunne hele verden melodien som gutten hadde laget. Høy og lav, fattig og rik, mennesker av alle raser og alle kjønn sang med et mektig kor. Og så langt har dette vært et nok så vanlig eventyr. Normal handling og akseptabel moral. Herfra er det tre avslutninger å velge mellom. En snill, en slem og en sannsynlig. Vi skal ta den snille først nå. Kongen likte melodien så godt at han kalte til seg den lille gutten som hadde laget den. Og da gutten til og med viste seg å være kongens bortkomne sønn, skjenket kongen han kongsdatter av halve kongeriket. Så en slem avslutning. Kongen anmeldte sangen til Tono i sitt eget navn. Tjente så mye penger på royalties at han ble en rik konge. Og langt borte på en øde landevei sparket en liten gutt på en rusten blikkboks og fikk blodforgiftning. Men så har vi en sannsynlig avslutning, for når hele verden sang på den samme sangen samtidig,
var det resultat av en dyktig og intens global markedsføring av musik som forbruksvare. Etter en liten stund hadde hele verden kjøpt denne melodien, og da var man nødt til å lage en ny og sende ut for å holde julen I gang. Og det tok ikke lang tid før hele verden hadde glemt denne melodien. Men langt borte, I et fjernt rike mellom jakkokser, antropologer og ugjennomtrengelige ødemarker, der bor et lite folk, som fremdeles har for vane å samle seg rundt leirbål I de kalde høstkveldene. Og det sies at de så primitive og tilbakestående, at de sitter der og nynner. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.